Hallo folkens, i dag skal jeg prøve meg på kaldrøyking av sjørødt. Det har jeg aldri gjort før, det er noe som jeg har hatt lyst til å gjøre lenge. Og jeg skal starte nå med å unboxe denne boksen. Se her, nå skal vi se. Her er det i hvert fall noe som ligner på en bruksanvisning. Her er det flis, det trenger vi i hvert fall, det vet jeg. Og her er det masse greier oppi. Her er det en slange, det er selve røykslangen. Her er det flere slanger, 2 slanger til. De skal til vifta. Det må være et lokk. Tja, hva er det? Vet ikke. Disse hører nok til slangene. Det er det selve røykrøret. Enda et lokk. Enda et lokk. Mer deler. Dette ser ut til å bli en hel jobb. Mer deler. Dette er jo da selve stativet. Og her er da vifta, eller luftpumpa, står det på den her da. Det var det som var oppi der. Nå er det enda mer smådeler. Ja, så her er da alle delene, inkludert luftpumpe, som var i pakken, og som når dette blir satt sammen riktig skal bli til en røykgenerator. En Tiskre SG2 røykgenerator heter den her. De har en hjemmeside som heter tiskrefire.eu. Og så har de en YouTube-kanal som heter Tiskredo, sånn som det står på esken her. Tiskredo. Og på den YouTube-kanalen så er det faktisk flere andre YouTubere som har gjort akkurat det som jeg egentlig holder på med nå. Og de har da fått tilsendt en sånn røykgenerator, og så har de testet den og lagd video av det, og det er det jeg også skal gjøre nå. Og den videoen kommer til å bli postet på Tiskredo sin YouTube-kanal, og den kommer også til å bli postet på min YouTube-kanal. Så, nå må jeg bare se om jeg klarer å få satt dette her sammen. Jeg vet i hvert fall at den ene av disse beholderne, det er et kjølefilter, og den andre er et brennkammer. Så ut av denne generatoren, i denne slangen her, skal det da komme røyk. Og den røyken skal da inn i selve røykkammeret, som jo ikke er levert av Tiskre da, sånn sett. Der kan man bruke egentlig hva som helst. Jeg skal bruke et gammelt barneklesskap. Det skal dere få se senere hvordan det ser ut. Men der kan man egentlig bruke hva som helst. Ja, det var jo ganske mye greier oppi denne pakken. Jeg tror jeg begynner å forstå dette her nå. Så det er jo en stand, på en måte, et stativ som dette står i, og så er det 4 lokk, og så er det 2 åpne sylindere som skal ha hvert sitt lokk i hver sin ende, og så er det en spiral, og så er det noe rør og slanger og noe greier. Det er basically bare det, så det er egentlig ganske enkelt dette her. Disse 2 lokkene har jo flens, så de skal være nede i bånd. Sånn. I denne, som er kjølekammeret, så skal denne spiralen inn i. Den gjør jo bare at røyken som kommer inn fra brennkammeret, kommer inn her, i dette hullet her. Og så må han gå rundt spiralen før han kommer opp og går over i det røret der slangen skal kobles på. Dermed så blir den kjølt når den går opp gjennom denne spiralen. Jeg kan ikke se at det er noe opp eller ned på den her. Jeg tror ikke det betyr noe som helst, hvilken vei han står.
Så den er egentlig bare å sette inn i bånd. Der er det sånn spor. Sette den inn. Opp forbi dette sporet, og så vri 45 grader cirka. Så hviler den nå på to lepper inni der på en måte. Da er den klar til å sette ned der. Så har vi brennkammeret. Det er bare et rør. Det skal stå sånn. Så skal disse to forbindes med den her saken. Og det er jo gjennom den her røyken går fra brennkammeret. Det går altså ut i bånd og kommer inn i bånd i kjølekammeret. Så den skal inn sånn. Da må disse her stå på linje. Sånn. Og så skal dette skrus fast. Den her står ikke helt nedpå. Sånn. Og så skal det jo da blåses luft inn i denne, som skal være med å drive brannen og føre røyken fra det kammeret over i det kammeret. Så den skal inn der. Og da kan vi faktisk skru den fast der. Sånn. Og så kan vi skru den fast der. Der står de to. Så disse her brikkene her sleit jeg litt med å forstå helt hva er for noe. Ja, så det følger med to braketter, bare sånn som det, for å holde den her lokket i bånd, holde det ned til. Og så er det en som står der i tillegg, og så er jo den også låst der da, så den er låst to plasser, og den er låst to plasser. Det er nok bare fordi at dette kan nok fort begynne å leve litt når det blir varmt inni her, så for å unngå at det plutselig står på 11:30 dette greiene, så skrus det altså fast. Så det ser bra ut. Da er det selvfølgelig et lokk som skal på her, og et lokk som skal på her. Så er det da denne hovedslangen. Denne delen skal jo da inn i røykkammeret. Og da skal denne slangen, den skal på her. Sånn. Det er jo ikke noe trykk i dette her, sånn at det trenger jo bare å sitte på. Så ble jeg egentlig litt forvirret av alle disse smådelene, også at jeg har fått faktisk en pose ekstra, en pose for mye av den der. Jeg hadde to sånne, jeg trenger bare en sånn. Slangene, luftslangene fra pumpa, de passer rett på der. Men de passer ikke rett på denne, for den har litt større diameter enn de har. Så derfor så følger det med en sånn liten overgang, som da den lille enden skal inn i den lille slangen, og så skal den store slangen på den tjukkeste enden, og så skal den på der. Så denne lille pumpen, det eneste den gjør er å blåse luft inn i den her. Den slangen blåser jo inn i filterkammeret. På andre siden av den så kommer den ut, så den blåser bare inn i den slangen, skaper et undertrykk som gjør at røyken går ut i slangen.
Denne skal på her på brennsida, brennkammeret, for å egentlig gjøre mye av det samme, men den skal også lufte brannen da. Så den skal på der. Sånn. Og så skjønte jeg heller ikke med en gang hva denne var til, men den skal ikke brukes. Så det var jo egentlig ganske enkelt å sette dette her sammen. Det passer godt sammen, det ser ut til å være bra kvalitet. Så den her er nå klar til bruk. Nå er det bare å ta opp dette lokket her, og fylle på med flis, og få tent det gjennom dette hullet her. Det er også et hull her. Det er 2 hull å tenne i. Og så må man selvfølgelig legge denne slangen inn i selve røykkammeret, og sette på vifta. Det er så enkelt faktisk. Så dette ser jo veldig bra ut. Jeg gleder meg til å få prøvd den her. Nå trenger vi bare å få tak i noe fisk, og få filetert og salta og tørka og alt dette her greiene. Så skal vi sette i gang og så fyre opp denne her maskinen og se om dette funker og om det blir bra. Ja, da er det på tide å få filetert noe fisk. Og jeg pleier alltid å bruke 2 sånne tynne skjærefjøler i bånd. Og så liker jeg å ha en liten pappbit, typisk et sånt brett som følger med colabokser eller Pepsi Max-bokser. De er fine, de tar jeg vare på, så bruker jeg de når jeg lager fisk. Oppi her har jeg da 4 store sjøørreter liggende. Det som er viktig når du skal filetere fisk, det er at du har en skikkelig god kniv. Og i dag har jeg funnet fram en laksekniv, en laksefiletkniv. Fordi at disse fiskene her er såpass store at en vanlig, kall det vanlig, enkel, liten filetkniv blir nesten litt i minste laget. Så dette her er jeg ganske sikker på at er en fisk som jeg tok i Høgsfjorden i midten av juni. Oi, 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 oi! 1,6. Nå får vi bare se om at håper at han er rød og fin i kjøttet. Og den var ikke veldig rød. Nå har jeg 3 fisker igjen oppi her, og de er svære. De er 2 pluss alle sammen. Her kommer det en. Flott fisk. Det er årets første 2 kilos fisk tatt i mai i Frafjord. Oi, oi, oi. Der ja. Der ja. Der var den, vet du. Oi, oi, oi. Yes! 2,1. Den er rødere, den. Den er ganske fin. Altså, jeg fryser jo alltid fiskene mine hele. Og jeg renser de heller ikke før jeg fileterer de. Jeg bare fileterer de sånn som dette her, med innvoller og alt. Det blir litt søl, men det er bare å skylle fileten godt etterpå, så er den helt fin. Så, ganske bra den her. Dette er også en Frafjord fisk, jeg kjenner den igjen. Tatt i juni. Der er den fin, og den er fin. Oi, den er fin! Og den er skikkelig fin! Oi, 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 det er 2 kilos. Der er den i hånden. Oi, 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 den er svær. Det er ikke hver dag at jeg får en sånn en. Sånn, ned til beinet.
Og så brekke kniven på en måte litt over, og så prøve å kjenne at du på en måte lugger litt i ryggraden på fisken. Det gjør ingenting om du tar litt av ryggraden med det. Sånn at du får sånn fin en skrape på ryggraden. Så det er alltid lettest å ta den siden. Det er litt vanskeligere å ta denne siden, men det er bare også å komme seg ned og finne beinet. Og så passe på at du ligger helt inntil beinet når du skjærer. Det gjør ingenting om du skjærer for mye av beinet på en måte. Sånn. Så kommer da den siste, og det er dagens største. Dette er min PB-fisk. En skikkelig plugg av en fisk. Jeg er litt fristet til faktisk å finne målbånd, og så måle den, eksakt hvor lang den er. Den er tatt i Høgsfjorden igjen. Samme dag som den på 1,6. Der sitter den. Og han må da være 60. Se der, ja. Å, helsiken. Jeg har den. 23,25. Nå skal vi se hvor lang denne fisken er. Den er temmelig nøyaktig 60 cm. Det var en fisk på 60 cm som veier 2,3 kilo. Den har en ganske god K-faktor. Så er det bare å komme seg ned til beinet igjen. Og så brekke over. Og så nå er jeg inni beinet, sånn. Der er jeg oppe på beinet. Og så er det liksom bare å føle seg fram. Holde kniven mest mulig vannrett. Og så kjenne at du hele tiden er nede på det beinet der. Så får du med deg alt kjøttet. Andre siden er litt verre, men går greit det også. Komme seg ned til beinet. Kjenne at du på en måte ligger og toucher, skraper på ryggbeinet. Sånn, der har vi den. Da var fileteringen unnagjort. Og så har jeg filetert en til fisk på tidligere i dag, mens jeg holdt på å spille inn en annen film. Ja, så der har vi altså fiskene som jeg skal ta og røyke. Så det blir jeg røyker 5 fisker da. Men nå skal jeg bare pakke disse her og legge de i kjøleskapet frem til onsdag, og så skal jeg legge de i salt. Ja, da er det blitt onsdag, og på tide å få salta denne fisken. Nå skal den altså ligge 1 døgn i salt, og så skal den tørke i 2 døgn. Altså torsdag og fredag. Og så skal jeg røyke disse her på lørdag er planen. Kanskje det blir søndag. Vi får se hvordan de ser ut etter 2 døgn tørking. Så jeg har vært og kjøpt helt vanlig, fint salt. Jeg skal ikke nødvendigvis bruke alt det. Men jeg tenkte jeg kunne bare lage en bolle å ha til neste gang. Og så har jeg 345 gram med sukker. Det var det jeg hadde i en pose i skapet. Men det passer egentlig ganske godt. Det blir jo da cirka 25% da, vel. Det skulle passe fint. Så skal jeg blande dette sammen uten å søle for mye. Hva er dette for noe? Det er 4 kilo med grovt havsalt.
Så planen min er jo da å bruke både grovt havsalt og fint salt og sukker. Her kunne man brukt bare grovt, man kunne sikkert brukt bare fint, man hadde ikke trengt å bruke sukker, og man kunne også brukt brunt sukker, og man kunne brukt mer sukker eller mindre sukker. Her må man egentlig bare prøve seg fram. Jeg har vært på Temu og kjøpt 2 bokser, som jeg skal bruke til salting egentlig. Disse går inn i kjøleskapet, så planen min nå var altså å legge grovt havsalt i bånn. Sånn. Og så skal jeg legge oppi 3 fileter, sånn som det. De går akkurat oppi. Sånn. Og så var planen min å drysse på dette fine sukker og salt, lett blandet. Ja, jeg vet jo ikke hvor mye jeg skal ta av dette her heller, altså. Det blir jo på gefühlen dette her. Prøv å dekke hele fisken med et tynt lag av dette. Og så skal jeg på med grovt igjen, for nå skal jeg jo ha 2 fileter til oppå der. Det blir litt grising her, så pytt. Så skal jeg altså ha 2 fileter til oppi. Sånn. Det kunne vært enda litt større, disse boksene. Men det er det jeg har. Så da blir det sånn. Sånn, og så var det på med det fine. Dekke fiskene med det. Det er jo helt sykt mye salt, og det går med da på dette greiene, men... Cirka sånn, og så lører jeg på litt mer grovt salt på toppen, og en del på bordet. Det må være nok salt her. Nå er jeg litt spent på om dette lokket går på. Det er bare så vidt, gitt. Nei, det går faktisk ganske greit. Det gikk helt fint, det. Yes. Det er ikke verdens mest solide bokser jeg har kjøpt, men det duger. Det har jeg troa på. Nå skal jeg sette den her tilbake i kjøleskapet, og så skal jeg ta den ut i morgen og skylle disse her, og henge litt i tørk. Ja, det funket jo ganske bra det. Til å være første gang, så jeg kjører på med samme metoden en gang til. Der er den klar. Inn i kjøleskapet med den. Ja, her er fisken. Denne fisken har nå ligget i salt i et døgn.
Tok de akkurat ut av kjøleskapet, og nå skal jeg ta av saltet og skylle de litt, og så skal de henges til tørk. Så skal de tørke i 2 døgn. Jeg vet ikke hvordan dette her skal se ut når dette har ligget i salt, men det er i hvert fall mye væske oppi her. Den her ser jo da ut til å ha blitt ganske mye tynnere og lettere. Jeg tror vi skal ha den på sånn. Sånn. Jeg bare skraper av saltet sånn med hendene, holdt jeg på å si, med fingrene. Det jeg får av. Og så tar jeg en kjapp skyll. Sånn. Den her er jo blitt stiv. Se det. Der har vi 10 stykk fileter som er ferdig saltet, og som nå skal tørkes. Da er vi i kjelleren, det vil si vi er i en bod. Her har jeg 2 barneskap stående, som sønnen min har hatt. Og jeg tenkte rett og slett at nå skal jeg offre et av disse til, og det skal bli røykeskap, og det blir dette skapet her. Det er jo da bare et klesskap, og inni der så er det en sånn hengerpinne. Og så har jeg vært på Temu og kjøpt sånne kjøttkroker. Så nå skal jeg altså henge fisken inni der til tørk. Og så skal jeg senere flytte dette skapet ut. Og så skal jeg da røyke fisken inni dette skapet, bare med å lukke igjen dørene sånn, og tenker at den røykslangen skal få lov til å komme inn der. Så det må jo bare være, og så stikker den igjennom her. Cirka sånn. Og inni med den. Ja, det gikk jo greit. Fungerte utmerket, de der krokene der. Så der henger de alle 10. Nå skal de få lov å henge der i 2 døgn. Så sånn ser det ut. 10 sjøørretfileter hengt til tørk i et barneklesskap. Fantastisk. Ja, der henger fisken til tørk. Den har hengt der siden torsdags kveld. Nå er det søndags formiddag. Det ser fint ut, spør du meg, men jeg har egentlig ikke greie på dette her. Men nå er jeg altså klar til å røyke dette her. Ja, da har jeg fått ut skapet og fått hengt opp fisken. Og her er røykegeneratoren. Nå er planen min bare å lukke igjen disse her da etter hvert. Og så at slangen skal legges inn sånn bare. Så skal den bare få lov å ligge der. Så da er jeg egentlig klar til å fyre opp dette her greiene. Da må jeg bare få oppi noe spon. Jeg tenker jeg starter med å hive oppi cirka halvparten av det jeg har. Og håper at det holder en stund. Sånn. Bomlokket. Her er da denne pumpa. Den starter når du plugger den i.
Disse slangene her bare trykkes. Bare trykker de rett på. Ingen hokus pokus i det hele tatt. Sånn. Da skal den være klar. Da skal det jo bare være å fyre opp. Ja, nå har jeg altså holdt på å knote litt her med å prøve å få fyr på dette greiene, og har egentlig ikke lykkes med det. Ja, da er det på tide å røyke litt igjen. Nå har jeg faktisk røykt fisken en hel del timer allerede. Men ting gikk ikke helt sånn som jeg hadde planlagt. For planen min var at jeg skulle fyre opp dette her systemet her på søndag. Og jeg var ute og hadde kamera på og skulle filme og sette dette på røyking på søndag, og egentlig gjøre meg ferdig på søndag med hele røykingen. Det gikk ikke helt som planlagt, for jeg fikk aldri fyr på denne greia her. Holdt på å styre i flere timer med å prøve å få fyr på dette her. Fikk det ikke til. Og svei opp egentlig den sponen som følte med maskinen, egentlig uten å virkelig få en selvgående fyr da, eller brann på denne flisen på en måte som skal bare ulmebrenne da, men jeg fikk det bare ikke til. Så det er vel sånn som kan skje når man gjør noe for første gang, noe som man ikke kan. Så jeg måtte ut på mandags ettermiddag og kjøpe mer spon. Så jeg var innom på Biltema og kjøpte mer spon. Dette er ordspon. Jeg kjøpte også litt eik. Hei, Bamse. Skal du også være med på filmen? Han Bamse synes denne sponen er veldig spennende av en eller annen grunn. Men det som var problemet, som jeg har jo lært nå, det var det at jeg hadde alt for lite spon. Ja. Sånn. Jeg hadde alt for lite spon oppi her. Den her må være minst halvfull. Og jeg hadde alt for lite oppi når jeg prøvde å fyre opp. Så nå skal jeg ta og fylle på litt her igjen. I dag er det altså onsdag. Det er faktisk selveste julaften. Så jeg har røykte litt på mandagskveld, et par timer. Og så røykte jeg mange timer i går kveld. Og så skal jeg ha et par timer nå bare. Så er fisken ferdig. Så... Men han bør være i hvert fall halvfull, og gjerne enda mer enn det også, altså. Så jeg skal ta oppi litt fersk spon oppi her. Sånn. Så nå er den nesten full. Det er 5 centimeter igjen på toppen uten spon. Han kunne sikkert like gjerne vært full, altså, men det funker greit sånn, så har jeg funnet ut at det er smart å på en måte, det er jo 2 hull, et hull her, og så er det et hull her. Der skal jo luften kommer jo ifra pumpa som står her, og så går han inn i disse 2 slangene. Den ene slangen blåser igjennom et perforert rør, og inn i kjølekammeret. Det betyr at han skaper et slags lite undertrykk, som da suger luft inn i disse hullene, og fôrer brannen med luft. Så er det denne slangen gjør akkurat det samme. Han blåser rett igjennom et perforert rør, som på en måte skaper et undertrykk, som gjør at røyken kommer ut her. Så det som jeg har funnet ut er litt smart å gjøre da, det er også liksom bare ta en pinne eller en fyrstikk eller et eller annet, og så lage akkurat som en liten tunnel inn mot dette perforerte røret i midten, så du liksom lager klart en liten en liten tunnel rett og slett inn mot
dette røret, sånn at du er sikker på at du får luften til å gå riktig inni her. Når du bare gjør det, altså har masse spon i beholderen, og lager en sånn liten tunnel, sånn som det, så er det faktisk veldig lett å så tenne opp. Kan bare gjøre det med en lighter. Og når dette fungerer skikkelig, så vil du se at han på en måte suger flammen inn. Jeg tror vi er i gang der også. Så er maskinen allerede i gang. Røyken har allerede begynt å sirkulere, så det fungerer ganske greit når du bare gjør det riktig. Den skulle du hatt her. Fisken begynner å ligne på røykelaks. Det kan godt hende jeg kunne tatt den sånn som den er, men jeg skal gi den et par timer til. Der henger fisken. Da er det bare å lukke igjen og stappe slangen inni. Sånn ser det ut når det fungerer sånn som det skal, dette her. Det kommer bra med røyk, og det er bare å stappe den inni der. Sånn. Og der er vi i gang med røyking. Så nå skal dette få røyke et par timer, og så anser jeg meg som ferdig etterpå. Da har det røykt cirka 10 timer ish. Og det tenker jeg skal holde på denne fisken. Og det at jeg nå har gjort dette i 3 omganger, for jeg røykte altså i går kveld og kvelden før, og ingenting på søndag, for da fikk jeg ikke start på systemet. Så det blir egentlig 3 omganger da, men det skal ikke bety noe. Det skal gå helt fint. Så da er røykingen i gang. Maskinen, den ser ut til å fungere meget bra. Og ja, nå går dette av seg selv i timevis. Helt til det er tomt for spon, og det går lenge. Det går mange timer. Det er jo greit også å følge med og bare sjekke av og til at ting funker. Gå ut, og så det gjør jeg. Går ut, og så ser jeg at det kommer fortsatt røyk, sånn som det skal. Sjekker at det brenner, og ja, da følger jeg litt med. Jeg vil ikke forlatt huset på en måte. Jeg vil ikke gjort dette over natta heller. Jeg tror ikke det er noe veldig stor brannfare med det, men det er jo en brann som foregår inni her, så det er greit å følge litt med, tenker jeg da. Ja, nå har altså dette stått på i et par timer nå i dag. Dette er altså den 3. røykeøkta jeg har da. Nå kan vi åpne opp, og så kan vi se hvordan det ser ut inni her. Masse røyk. Ser bra ut så vidt jeg kan se. I dag er det blitt 2. juledag, og jeg hadde folk på besøk i går på 1. juledag, og da spiste vi røykelaks. Og jeg hadde jo kjøpt inn litt kjøperøkelaks også, for å være sikker på at jeg hadde noe som var spiselig. Jeg visste jo ikke hvordan den her skulle bli. Men den her fisken ble faktisk ganske god. De som var på besøk i går, syntes han var god, og jeg syntes han var god. Vi kom egentlig frem til at han var like god som den kjøpte. Han er jo litt annerledes i konsistens. Den er mye tørrere og litt fastere enn den som du kjøper i butikken. Den er ikke like feit på en måte. Du blir ikke feit på fingrene på samme måte som du gjør hvis du tar i den som du har kjøpt i butikken. Den renner det jo nesten fett av. Men på smak så var han veldig god. Han var like god som den som jeg hadde kjøpt. Og ja, det var jo kjekt det. Jeg var jo litt usikker på hvordan han skulle bli, for jeg har jo aldri gjort dette her før. Han var nok kanskje litt salt, så han kunne nok med fordel ikke ligget fullt så lenge i salt. Kanskje disse her lå et døgn i salt, og de er jo relativt små for røyking egentlig. Disse her er rundt 1,5 til 2 kilo, disse fiskene som jeg har røykt.
Så neste gang så blir det 12-18 timer, tenker jeg, i salt. Røykingen virker til å ha gått egentlig veldig fint, for røyksmaken er veldig god. Og han er sterk, holdt jeg på å si. Det er god smak. Det er mer røyksmak av denne enn av den kjøpte. Så det synes jeg er godt da, med mye røyksmak. Jeg er veldig glad i røyksmaken, for å si det sånn. Så jeg må jo si at jeg er positivt overrasket, egentlig. Jeg forventet egentlig ikke at dette skulle bli sånn kjempebra på første forsøk. Det er jo litt sånn at man må prøve seg litt fram, og ja, finne ut hvor lenge skal den ligge i salt, hvor mye salt skal du bruke, hvor mye sukker skal du bruke, hvor lenge skal du røyke den, hvor lenge skal du tørke den. Her har jeg bare tatt det sånn som det passte seg, holdt jeg på å si. Så nei, jeg er veldig godt fornøyd faktisk. Utrolig kjekt også kunne servere noe sånt på første juledag, noe som du har laget selv. Neste gang så skal jeg gjøre en ting annerledes i hvert fall, og det er at jeg skal bruke litt mer tid på å ta ut disse beina. Det er jo noen bein i en sånn filet, og de er lettere å ta ut når fisken ikke er røkt, for nå er den så fast i fisken på en måte. Så vi har altså spist opp en sånn en fisk, en side. Vi har 9 igjen. Nå skal jeg skjære opp den her, og resten skal jeg fryse. Summa summarum så må jeg bare si at jeg er veldig godt fornøyd med maskinen. Denne røykgeneratoren, Tiskre SG2. Jeg er fornøyd med måten jeg har gjennomført det på, og jeg er spesielt veldig godt fornøyd med resultatet. At dette her ble god, røkt, kjøret, som faktisk smaker like godt som den du får i butikken. Det er litt kult. Det er noe eget med det å servere fisk som du faktisk har fanget og tilberedt og røkt selv. Så dette blir fast tradisjon her i huset. Fra nå så er det ikke pepperkaker som gjelder, det er røyking av fisk som er juletradisjon. Hvis dette er noe som du har hatt lyst til å prøve, så er det mitt råd er bare hopp i det. Hvis jeg kan få til dette her, så kan du også få til dette her. Så hopp i det. Det er mitt råd. Så da tenker jeg egentlig bare at jeg sier takk for i dag, og så som vanlig så går det sikkert ikke så veldig lenge før det kommer en ny film, og så håper jeg vi ses igjen da.